I dag skal jeg snakke om vinkelsummer i mangekanter, og jeg skal begynne med trekanter. Vinkelsummen i en trekant er alltid 180 grader. Så i en trekant med vinkel A, vinkel B og vinkel C, så vil vinkel A pluss vinkel B pluss vinkel C være lik 180 grader. At en trekant har en vinkelsum på 180 grader kan bevises. Dersom vi lar siden AC og siden BC fortsette et stykke etter at de møtes, så vil det dannes en toppvinkel her, som vil være like stor som vinkel C. Toppvinkler er alltid like store. Linjen her, som vi kaller for L, er parallell med AB. Det betyr at når AC krysser linja L, så vil denne vinkelen her være like stor som A. Og når BC krysser linja L, så vil denne vinkelen her være like stor som vinkel B. Vi får her en halvsirkel, og en halvsirkel er som kjent 180 grader stor. La oss nå se på et praktisk eksempel. Dersom vinkel A er 50 grader, og vinkel C er 60 grader, hvor stor er da vinkel B? Vi vet at de tre vinklene sammen skal være 180 grader. Altså vinkel A, som er 50 grader, pluss vinkel B, som vi ikke vet hvor stor er, pluss vinkel C, som er 60 grader, skal til sammen bli 180 grader. Her har vi en ligning, og vi kan bruke kjente ligningsregler for å løse ligningen. Vi kan trekke fra 50 grader og 60 grader fra begge sider av likhetstegnet, og noen vil også kunne tolke dette som flyttebytte. De tenker oss 60 grader, over på andre siden og bytte fortegn. 50 grader over på andre siden og bytte fortegn. Og vi står igjen med vinkel B på venstre side er lik 180 grader minus 60 grader og minus 50 grader. Vinkel B må derfor være 70 grader. Når vi har bevist at en trekant alltid har 180 grader som vinkelsum, så er det lett å regne ut vinkelsummen i andre mangekanter. En hvilken som helst firkant består av to trekanter. Dersom vi tegner en diagonal inn i det rektangelet her, så vil vi få to rettvinklede trekanter, og vinkelsummen i trekanter er alltid 180 grader. Så dersom firkanten består av to trekanter, så vil vinkelsummen i en firkant være 2 ganger 180 grader, og det er 360 grader. En femkant som vi ser her nede er egentlig bare en firkant som vi har lagt på en trekant på. Her ser vi fire hjørner pluss en trekant. Totalt består en femkant av tre trekanter. Det betyr at vinkelsummen i en femkant må være 3 ganger 180 grader. Og det er lik 540 grader. I en sekskant så legger vi bare på en ny trekant på en femkant, og vi får nye 180 grader å regne med som vinkelsum. En sekskant består derfor av fire trekanter, 1, 2, 3, 4, og vinkelsummen vil derfor være 4 ganger 180 grader. Det er 720 grader.